Stian Persen. Jeg driver hovedsakelig med motorsport, baneracing, asfalt, touringcar i Europa. Tatt et par års pause nå som koronaen kom. Nå driver jeg og pusser opp et verksted som vi har skaffet oss. Som jeg skal ha racebilverksted og rette biler som er den andre jobben jeg gjør. Og i dag skal vi begynne å etterisolere bygget. Det bygget er muret opp av 25 cm tjukke lekablokker. Nå skal vi etterisolere med Glava 34 Proff. Og så skal vi ha på GU-gips på utsida. Og nå tenkte jeg å vise dere hvordan vi gjør det. Jeg har valgt å lekte ut her på lekaveggen med 2-2, 5 cm cirka. Du kan også lekte mer og isolere med 10 cm, eller enda mer hvis du vil. Krysslekte og legge isolasjonen av dobbelt. Jeg velger å gå kun for 5, for jeg tror det holder så lenge det er et verksted. 5 vil uansett bli en helt annen verden kontra ikke noe. Så lenge det ikke er etterisolert inne, så vil det her bli mye, mye bedre. Lektene er allerede smeltet opp med plugger, betongplugger på CC60. Så vi er egentlig klart til bare å få løftet opp materialene og begynne å isolere. Og i dag skal jeg få hjelp av han her, Jon. Dette er Jon, en supergod kamerat av meg som alltid stiller opp, som er en del av teamet. Eneste negativ er at han er fra Halden. Ja, det er litt. Sånn er det, han kan ikke få pose seg. Nei. Nå har ikke jeg sagt hvor jeg er fra, men jeg er fra Fredrikstad, men det tar hun på dialekten, tenker jeg. Bollere brys. Her er broren min. Han skal hjelpe oss i dag. Skal hjelpe oss å etterisolere og skrive fra, tror du? Håper du er sterke armene i dag. Full fart viser dere hele verste, da. Som dere ser. Det er 15-20 minutter igjen her, for å si det sånn.